TV2s sportsanker Simon Nietzsche. Han har et og annet triks å lære oss, Niklas. Simon Nietzsche har nemlig lært seg hvordan man sminker seg helt perfekt. Velkommen til Simon Nietzsches sminkeskole. Neste steg nå, det sminke. Jeg har satt meg veldig inn i make-upens verden. Det tre grunnprinsipper som gjelder når du skal sminke. Nummer en det aldri for sent å snu. Hvis du kommer litt skjevt ut, blander litt feil, legger på litt mye, ikke stress, begynn på nytt igjen. Back to basic. Nummer to, det handler ikke om antall produkter du bruker, men et godt sluttprodukt. Den kan du bruke, Jan Thomas, hvis du ønsker. Det handler ikke om hvor mange produkter du bruker, men et godt sluttprodukt. Ikke sant? Og det siste less is more. Less is more. Du har lyst på en diskret makeup, og det vi begynner med da, det jo concealeren, det steg 1. Concealer jo det du legger under øynene for å jevne ut og legge lette, fine strøk. Hvis du skulle være litt poser under øynene, eller litt ujevnheter, eller du ser litt herret ut. Her ser vi at du har blandet en bra farge, som gjør at det ikke blir sånn pandaøyne. Det jo fallgruven da. Det blir sånn at ja. Det steg 1. Steg 2, foundation pudder. Det kan være greit å bruke et foundation pudder i stedet for en smøre foundation, for hvis man bruker en smøre foundation og det blir litt mye, så kan det være vanskeligere å matte ned etterpå. Det problemet slipper du litt med et godt foundation pudder. Og så bruker jeg sirkelbevegelser. Hvorfor det? Nei, det for at du får en jevn påføring. Veldig standard svar. Jeg legger merke til at du bruker to forskjellige farger. Ja, jeg blander de litt. Ja. Dette den perfekte fargen til din hudtone? Ja, det det vi har funnet ut sammen her på huset. Ja, da har vi tatt litt foundation på, så ser vi at jeg litt hvit. Jeg har ikke den glowen som man ønsker helt. Nei. Hva løsningen da? Det highlighter. Solpudder. Ah. Solpudder. Her har du solpudderet. Det kan jeg ikke få understreket nok, altså. På solpudder, ikke ta for mye. Vær forsiktig, for Guds skyld. Hvis du begynner å legge på for mye her nå, så blir det skjoldete, og det kommer til å se rart ut. Og så kan du begynne å påføre, og da gjelder det å treffe de zonene i ansiktet hvor sola normalt ville truffet. Det gjerne kinn, kanskje litt under på haka, litt på nesegrevet, og selvfølgelig panna. Og dette her må de som jobber som ankere, nyhetsankere og sportsankere nå kunne under koronatider. Dette må sitte. Etter det så det et lite lag med mascara. Det som viktig nå teknikken. Drar du på for mye nå, så kan det bli litt voldsomt. Så det som gjelder, det å bruke en såkalt sageteknikk. At du bare sager over øyevippene, for det skal være diskret. En gang over sånn, boom. Og så neste. Prøver å få med deg alle de vippene da. Bom, ferdig. Ble ikke too much det? Eller hva tror dere? Jeg følte at du ikke var borte engang. Nei, men du skal så vidt være borte, ikke sant? Da har vi lagt make-upen. Da tar vi med oss et settingpudder ned. Det settingpudderet bruker vi til å matte ned ansiktet hvis man skulle bli blank. Og få flashbacks, det kan jo skje. Så man blir litt svett? Hvis man blir litt svett. Og det kan man bli. Det hender jo at jeg blir det, og at man gruer seg litt og blir litt nervøs. Hvis du fikk velge ett produkt? Man kommer langt da, med et lag foundation. Eller settingpudder, for da kan man alltid matte seg selv litt ned. Vet du hva jeg sier? Jeg sier et settingpudder som ikke nødvendigvis transparent, men som har litt farge. Fordi da får man både litt farve, og man kan matte seg selv ned. Hvis du har et hvitt, transparant settingpudder, så kan du ende opp med å bli litt sånn hvit og spøkelsesaktig. Så jeg sier et settingpudder med litt farve. Boom! Jeg ser ut som en konfirmant. Eller eiendomsmegler. Ja, velkommen til visning Aktiv Learn. Dette her en hyggelig tomannsbolig. Så bare å se dere rundt. Kaffe og boller står der. Prospektene ligger der. Så det jo en lekeplass bare 500 meter unna. Utrolig hyggelig område. Det helt ideelt for barna, altså. Det må jeg virkelig si. Det er jo nybygg, vet du. Så alt her jo kvalitet.
Ja, jeg synes det veldig, et veldig godt case da. Du har investert i leilighet i samme bygg selv, liksom? Ikke investert selv, men jeg har en kompis som har investert i både over og under, og han har vært veldig fornøyd. Jeg lærte faktisk en del, jeg. Ja, gjorde du det? Ja, for altså, vi sminker jo oss selv, vi også. Og ja. Jeg har ikke halvparten av de produktene Simon Nietzsche har. Men det handler ikke om antall produkter, det var også en ting han sa. Ja, det sant det. Ja. Foundation for eksempel, under pose, ja. Concealer, ja. Det trenger jeg. Ja. Det trenger jeg, mascara. Det har vi jo sagt om. Det trenger jeg. Ja, det kan du få av meg. Simon Nietzsche, du så langt fremme i løypa. Ja. Så langt fremme i løypa, gett. Og så kjekke dress, gett. Herregud. Jeg kjøper at han eiendomsmegler, så han passer til det. 100% det, eller så har han vært en birolle i Exit. Kjøp ja. Lavt, selv høyt. Hahaha.